Og hva? Favorittmegleren din som er tilbake på YouTube. Kanskje fort gjort, siden det den eneste som på YouTube. Sammen med deg, Fredrik. Rutin til isbadinga. Du, nå skal vi gjøre noe kult. Han, fotografen vår, han dro til Oppdal for å kjøre puder. Det betyr at han vil ta bildene selv. Tenkte jeg vi skulle få joine det. Vi skal ikke så fryktelig langt da, men vi skal forlate kjolen, og så skal vi over på østkanten. Aker Brygge. I 1990, når dette her stod ferdig, så var det ikke noe 20-årig noe her i det hele tatt. Dette var det kuleste du kunne få. Og fortsatt knallkul. Dette her ble grisefint. Vi har vært der oppe en tur tidligere, vi. Da ser det ikke sånn ut. Hallo, sir. Hører du flitmaskin? Du styrer at du går. Du får ikke bedre motiv enn det der, vet du. Det er det kuleste vi har. Er det første gang du har bildet selv, eller? Nei, det er det ikke. Første gangen synes jeg det var ganske kult. Da tok jeg det på FaceTime med husfotografen vår. Så han hjalp meg med kamerainnstillingen og alt mulig. Men det hører jo med til sannheten at jeg har jo tatt bilder i mange, mange år, da. Jeg er jo egentlig utdannet som noe helt annet enn eiendomsmegler, så jeg har jo flere timer i Photoshop enn det jeg hadde på BI, for å si det sånn. Bildene er dritviktige. Jo bedre bilder du har, jo flere klikk får du. Jo flere klikk du får, jo flere får du på visning. Jo flere du får på visning, jo høyere bud får du. Sånn henger det sammen. Det er så lett å se om du har en god eller dårlig megler. For du kan gå inn på finn.no, søke på navnet til megleren, og så ser du det. Jo bedre presentasjon, mener jeg, jo mer legger den i det, jo mer yrkesstolthet har den. Forsidebildet er det som avgjør for hvor mange som klikker inn på Finn-annonsen. De sier jo det at det er to triggerpunkter for om du går inn på Finn-annonsen eller ikke. Det er stoppeffekten på overbildet. Oi, det var fint! Og når vi har sett ned på den lange remsa da, med alle disse bildene, så oi, det var fint, så sier vi, har jeg råd til det? Og hvis det er ja, ja, så er det som regel inne i stykket. Og så kan det være at du fant ut at det var en femte etasje uten å heise fort ut igjen, men det er i hvert fall triggerpunktene inn da. Good, good, good. Men du, da starter jeg litt, så kan du ta og filme litt selv, kan du ikke? Ja. Hvis jeg ikke får solgt den her, så skal jeg slutte med eiendomsmegling. Da skal jeg bade. Vet du, jeg synes Aker Brygge er helt magisk. Ja. Her ser den utenfor hele tiden. Tenk deg den havna her om 3 måneder. Det er så mye liv å røre, så det er helt insane. Nice der. Det ble fint, ja. Det er vunst, det gikk jeg. Jeg bare til å skinne vinduene her sånn, så kan vi begynne å trikse og fikse litt. Utfordringen er, vet du, at jeg tror vi kommer til å få sykt dårlig tid. For det er så mye vinduer og har lyst på så mye eksponeringer. Så utsiktene for at jeg kanskje må opp klokka 0 i morgen er forholdsvis stor. Vi får se hva jeg klarer. Kom an inn. Det er konkurrenten da, for å høre. Samarbeidspartneren og konkurrenten. Ja, de har flisa dem av. Ja, det her har blitt kjempekult, altså. Jeg er spent på hva de lander på, fordi de har gjort litt endringer. Jeg snakker med hun som bor der. De må ha brukt 5 millioner kroner. Ja, jeg vet det. Han hadde kun tenkt meg å bo der selv, hvis jeg ikke hadde hatt 23 unger. Ja. Ser de har ordnet opp de som kjøpte den der. Ja, jeg så det. Hvordan har vært på visning? Var det noen folk, eller? Ja, det var egentlig ikke så. Det var ikke kjempe mange, men jeg pleier ikke å være på noen dager. Og han bare, ja, jeg skal lese en whiteboard. Jeg bare, kødder du litt? Nei, sa han det. Det var så kult, da. Men det er veldig kult. Ja, det er kjempekult. Ha fin kveld, da. Ha det godt. Takk, ha det. Privatmegleren, det grønne. Ha det. Megler og fotograf, det er ikke alltid helt hånd i hånd, da. Men dette her, det blir fette. Forsidebildet. Masse vindu, masse sjø, masse blått, masse fint. Megleren og fotografen ut. Taksmann og sekretæren på veien. Lykke til da. Si det. Ha det. Nå er vi ferdig for i dag, ja. Det har blitt 14 timer da. Megling og foto.no. Her sitter folk som har et liv, de spiser middag. Nei, det er vel ikke så synd på oss, Fredrik, er det? Takk for i dag. Ja. Ses i morgen. Hei, folkens. Riktig god fredag. Det er Dag Rune Kristiansen som kjører showet. I dag er det hjemmekontor og tusjing av bilder.
fredager sånn typisk jeg aldri på kontordag. Og det fordi det litt sånn digg å jobbe med de litt kreative tingene. Det mye animasjoner og bilder og sånne ting. Og det går jo ikke an å gjøre på det kontoret der med 1000 telefoner og alle snakker høyere enn alle. Så da må vi hjem. Da må vi sitte hjemme. Da bildene kommer tilbake igjen fra en runde I editering. Jevnt over fantastisk kule, synes jeg. Noe justering her selvfølgelig. Glemte en liten maske borte I hjørnet her. Her ligger en kameralader som vi klarte å sette I veggen og glemme å ta bort. Så noe det, men ja. Dette her ble knallfint. Super nice. Husker du dere løp rundt på bryggekanten? Nei. Der begynner det å skje nå. Jeg tror jeg prøver den utstikkeren der. Sjekk her. Det ble ganske magisk. Jeg tror vi tar oss og åpner disse her I Lightroom, ja. Så tar vi og trikser litt med dem, så skal vi se hva vi klarer å få til. Ledninger, vet du. Det ødelegger mange biler, da. For fader og land. I hvert fall laderen borte. Jeg vet ikke om vi fikk med deg I fjor, så skjedde det noe på eiendomsfotoen på fin.no. For da kom det nemlig et nytt filter som gjør at du kan legge på sånne kunstige himler. Vet du, det skal jeg faktisk vise deg. Jeg har ikke tatt den julepynten, om jeg ikke sier det nå. Skal jeg bare ta det rett inn I Photoshop. Her vil vi se. Ok, her har vi da bildet. Det så enkelt at du kan gå på rediger, og så har du noe som heter himmelerstatning på norsk. Så får du opp her masse forskjellige type himler, og boom! Så kommer dette her da, plutselig så du at alle eiendomsmeglere I hele Oslo, de hadde den effekten her. Og de som synes dette var aller mest morsomt, de bytta himmel på 30 bilder, så hadde 30 forskjellige sky replacements på bildekarusellen sin. Her ringer sheriffen. Ja, det veldig fint det forsidebildet du har valgt deg. Jeg også har tenkt på det hele tiden mens jeg tusjet, for du får med wet barn, du får med grill, du får med utsikt, du får se ganske mye av stua og den åpne kjøkkenløsningen. Jeg synes det en fin gjennomgang av leiligheten sånn som det nå, så at man har en enkel forståelse ganske raskt på hvordan planløsningen Skal jeg se hva du skriver da? Nyoppusset, gjennomført og stilet en treer om kjønneleilighet med kjøretsikt, to balkonger og unikbeliggende. Nei, jeg enig med deg. Jeg synes en av den best. Jeg har tenkt det hele tiden. Nei, dette her... fy fader meg. Dette her helt kult. Ja, dette veldig, veldig bra, altså. Også på glossa papir så blir den her... Ja. Uff. Nei, dødskult. Veldig kult. Men kjør korrektur, så bestiller jeg tippevikan. Denne kommer til å bli mye trykk på et bestill 20-25. Ja, nei, dette her blir så fett. Men du, nå skal vi legge fra oss det kameraet for en liten stund, kjenner jeg. Det ble mye fotojobb denne uka her, fordi han stakka, han fotografen. Men det var veldig lærerikt, så ble jo siste nå knallkul, synes jeg. Så fornøyd med den, kunden godkjent, og da skal vi få ned.